SS6 ヘニングソルベルグ。En høyre åpner til flat 6 venstre min, halvlang 50, early kort 6 høyre min, lang 80, line til 2 venstre halvlang til 2 høyre pluss. Åpner 6 halvlang, nyper 2 min til 2 venstre, nyper 50. Kutt kort, 5 høyre, 20, 3 venstre, nyper 9, 1 høyre, 6 venstre pluss over krøn, 30, kort 5 høyre til 3 venstre pluss, åpne 50, og opp, kort 5 venstre, 50, 2 venstre min, åpner 30, 2 høyre min, lang over bro, 50, over krøn til 5 høyre pluss til 6 venstre, 6 høyre over krøn, øle 4 venstre min mødd, 50, lite krøn til leit 1 høyre med mødd, 50, line til 1 venstre pluss nyper 50, line til 2 høyre, åpner til kort 6 venstre 20, ikke kutt 1 høyre nyper, venstre min, som åpner til flat 6 min, og lang 50, 6 høyre min over krøn 50, 1 høyre pluss 40, 6 venstre min, halvlang, nyper 3, som åpner 80, line til 4 høyre, nyper kort 3 pluss, hold inn 60, kutt kort 4 venstre min, åpner 100, og nyp, ikke kutt, kort 3 venstre, hold inn i 3 høyre min, halvlang, nyper, i 2 venstre min, halvlang, åpner, til kort 5 høyre, til 6 venstre, til krøn i øle, 6 høyre over krøn, 50, kort 6 venstre min, nyp, kort 4 høyre, til 2 venstre, 30, hårnål høyre med mødd, åpner 6 min, halvlang, 50, 4 venstre, lang, åpner over krøn 60, kort 5 venstre, hold inn til kutt 2 høyre, i 6 venstre, åpner 50, kort 2 venstre pluss 30, 1 høyre pluss 20, 2 venstre, i 5 høyre pluss, åpner halvlang 40, 1 venstre pluss, åpner halvlang, til 6 høyre, nyper 3, som ny åpne 4, til hårnå venstre, som nyper. En høyre, til 4 venstre pluss, lang. 50, ny kort, 2 venstre pluss. I 2 høyre min, åpner. 30, kort 3 høyre min, 20, 1 venstre. Til 6 venstre pluss, 80, kort 6 høyre, 60, 5 høyre pluss, 60, line til ikke kutt, 1 høyre. Venstre, 2 venstre min, åpner halvlang, 50, kort 2 venstre pluss, åpner 6, 50, 2 høyre min, åpner 5 pluss, halvlang, hold inn, nyper 3, til 4 venstre over krøn, som opp er glatt, og nyper trang 3, i 3 høyre, halvlang, 6 venstre åpner, 80 line til fast, 2 venstre pluss halvlang, nyper til flatt, 5 høyre, som åpner, 60, opp, kort 5 høyre, 20, 1 venstre pluss, som er fast, åpner 6 min, 100, 6 høyre pluss, lang over lite krøn, en nyper, kort 5 pluss over krøn, 60, krøn i 2 høyre, halvlang, nyper, hold inn. Til 2 venstre min, halvlang, åpner, 30, hårnål høyre, 50, line til 1 venstre pluss.
åpner, 20. Line til to venstre, halvlang rundt betong, 80. Hold venstre til krøn I kort, en høyre pluss som nyper. Til to venstre min, nyper. 20, en høyre nyper. Til en venstre pluss, åpne 6. 80. Og flett etterpå. Kort, 6 venstre min, 250. Krøn 40, kort 2 høyre pluss. Til 3 venstre pluss, over krøn, nyper 2. Til kutt 4 høyre pluss. I 5 venstre, som nyper, det må 86, 250. Og flatt kort, 6 høyre min, 100. Og opp glatt I 6 høyre min, halvlang, nyper kort 4 pluss. 100. 6 venstre min, halvlang, nyper kort 5, 60. Tørn 1 høyre pluss. 80 og line til turn 1 venstre pluss. Til 3 venstre, 20. 2 høyre min, halvlang, åpner 20. 4 høyre, 40. 2 venstre pluss, åpner og nyper 1. Til 2 høyre. Til 5 venstre, 60. Nyp. Høyre til 4 venstre til 6 høyre nyper hårnål opp 80 hårnål krøn I early åpen hårnål venstre åpner og nyper 80 til kort 6 høyre pluss til flatt over hopp 200. Strang kort 6 høyre til 6 venstre. I 6 høyre, 60. 6 høyre over mål. Ja, men det var nesten to ganger det. Nå sitt opps på det sånne. Hva hadde vi da? 7-22. Ending clay stage. 20. 27. Hvem nummer 4?